Vet du at du kan studere musikk ved Universitetet i Oslo? Vi kan tilby et studieopplegg hvor du får en solid innføring i teoretiske og praktiske disipliner. Her studerer du alt fra middelalder til tekno, med mulighet til å ta kurs fra andre fag på universitetet. Musikkforskere, musikere, komponister og andre studenter i et godt studiemiljø. Søknadsfristen 15. april. Ja.